andre laget. Mark. Mark. Hva? Ja, det er en klar tag med Mark. Kanskje derfor det er tak og sånt. Have a marker, oi! Have a marker, oi! Have a marker on my mark, which means my name mark. Boom! Nice. Er du her på trynet? Oh. Mark. Det er litt gjerne. Så du bruker turnbullskåp? Fuckingly. Boom! Ja, ok, kanskje der. Nei, der er du. Saker. Der er du. Air Force One. Oi, oi, hva jeg holder, og? Hva jeg holder, og? Åh! Men du rekker det. Kan du gro eller hile meg? Takk. Gro? Brudan? Åh. Kan det skje noe da? Faker jeg faen med hele familien? Der, return. Hæ? Jeg trodde faen han var klart å skje på målet, og så var han treg som faen. Ja. Nice. Boom. Samme ting. NÅÅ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 Å
Har du den? Fy faen! Mark med sideplanken. Mark med 360 sideplanken. Mark, det var no scope only. Gar, gar, gar. Gar. Nej, men kan fan, Mark. Okej. Nice. Fram. Han ligger sig. Jag hade nästan sikte på bordet. Det är också. Trilla. Du. Var så snill, bara trill. Du börjar bruka skjold då. Nej. Då är det fan mig. Hej, vet du något? Glad är glad är det, smör. Glad är det. Shit, jag har skjold fort alltså. Shit. Oj. Ta det jävla personligt det här. Alltså, jag kunde ju ha haft en bättre favor så här så. Jo, du kunde ha haft min. Alla män. Alla ingen. Jag också har varit en på bättre. Okej. Mark, han är en typ. Tack. Han är gay. Han ska ha creds för att du inte hämtade det. Ja, det är det jag menar. Det hade fan är alla tjej fyr. Kodde. Alltså... Håller du dig? Så som på LAN, klockan 3:30 eller 3:30 om natten så våknar han och hämtar mig. Kvar gång. Våknar du väktaren, ja. Ja, han har hämtat mig likaväl. Är du våkad nu, pappa? Det var inte väldigt... Nej, gav, ser då. Nej, för det är den. Ser då. Market chain. Oj, sorry. Oj, jävla. Jag måste nysa. Sure, let's go one.
Fast det nej, men... Oh, ja. Nej, det var bara lite annat på min. På grund av the delay. Okej, what the... Är jag uppe? Ah, okej. Fan. Fan, detta var shit. Åh, nej. Please, please. Åh, gud. Mark, ta brun. Stå mig. Ta med skjold. Ja, vi går för. Ja. Oj! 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 Bra, Mark. Det är mig, då! Åh, shit. Four! Okej, okay, han går. Okej. Okay. Ja, du är just fan Speedy Gonzales, då. Ja, visst nog. Fuck you, Mark. Oj, jag så kan komma på dig. Åh, ja, god tid. Åh! Oj! Du! Oj, svart! Det var begge to stemmer, jeg så stemmer. Ja, jeg også, men også, det jeg tenkte at han kastet en kniv da, men han brukte drit langt, eller han. Brukte drit lang tid på å kaste kniven, liksom. Er det han, Tor? Er det så? Hæ? Oh, er han? Jeg vet ikke. Jeg er ikke Spider. Skår! Oi! Nei! Ja da! Jeg sa, by the way, jeg hadde flippet med henne, så jeg kunne fått en jævlig kraftig skudd av hos denne timen. Det hadde vært enda kulere. Det var bare det. Fitt, jeg var bare kastet med han. Åh! Nice! More. Men du ble litt bedre nå. Begynner å bli litt gay nå. Nei, ohohohoho, det er sikkert altså. Kom her! Oh, hei! Er det han sett på tur? Hvor er jeg? Ser du noe? Han ser på tur! Er det du sett på tur? Oi! Oh, nice shot, fy faen. Det er som å si Anders, typ av det. Oi, wow! Ja, ah, dette var litt dårlig her da. Men, nei, jeg vet ikke da. Det var bra da. 2.3. Yeah, boy. Nei, jeg blir jo støkk til det når du begynner å slå. Yeah. Jeg er elektrisk. Jeg får ikke snudd ved seg, det er sånn. Oi, nå skal jeg ta død. Greia. Åh, men jeg dytter jo han på det. Åh! Oi! Boom. Nei, det er... Ah! Boom! Åh, han bare spammer Great Pass da. Jeg skjønner litt hva du mener når du sa at han blir støkk på en måte. For jeg prøver å springe vekk der, men jeg... Oh! Verdens lengste kniv. Hjelp meg! Verdens lengste kniv. Marte, Marte. Oi, bom! Altså, jeg føler dere leiter dere mot dem da. Jeg vet ikke hva som skjer egentlig, men... Er noen baki? Mm. Jeg har null boost. Åh! Herlighet! Ja, ok. Jeg lurer på om han så for meg der. Det var planen, ja. Se da, Arne. Nei! Ja, sa han. Dinne går til høyre, og så kommer de bare ned. Nei. Nei. Du, jeg må bare spørre, er høytaleren høy eller lav? Nei, høytaleren er høy. Nei, ja, men, nei, altså, er det høyt, eller er det høyt, for høyt i midten? Høyt og lavt, er det midt på tre, eller er det på sju, eller mann, eller? Er det høyt og lavt, eller? Ja, men er det liksom høyt, sånn som det bruker å være til vanlig? Jeg vet ikke hva å si, mann. Og denne krimen, du hadde flake nå, da. Hva er vanlig høy, da, mann?